Ok, få Bergmann hit. Her er jeg, Guri. Liker du sveisen, Guri Deisen? Liker du sveisen, Guri Deisen? Bergmann! For går reisen, jeg følger deg overalt, for du er fortsatt reisen. Så selvsikker du var blitt da. Du var aldri sånn i brevene. Jeg digger det. Hva? Nei. Bergmann, ditt ekteskapsscenario er krangel på supermarkedet. For å vite hvordan det er å være gift med deg, så må jeg vite hvordan det er å krangle med deg. Mener du det? Altså, det virker jo bare litt tåpelig. Hva? Hva slags test er det? Det er det dummeste jeg har hørt i hele mitt liv. Hvordan våger du? Glemte du å tegne en hjerne under det håret? Yes. Nei. Nå lager du oppstyr. Oppstyr? Jeg ville aldri laget oppstyr med å krangle med min kjære på supermarkedet. Bergmann, jeg var så usikker på om du kom til å stå rak i ryggen i en krangel, men så satte du i gang uten at jeg merket det en gang. Jeg tror jeg kanskje velger deg, jeg. Nei. Herman, hvis du elsker Guri, er det på tide å vokse som person. Bergmann er mer selvsikker, så da må du være mer følsom. For din skyld skal jeg flekse de to hemmelige musklene mine, nemlig poesi og smakfull belysning. Herman, nå har jeg bestemt meg, og jeg tror ikke du kommer til å like det. Vær så snill, Guri. Jeg har noe på hjertet, jeg også. Og det må få komme ut og fly, som en ørn. Hva er det som skjer nå? Øynene dine. To brønner i måneskinnet. Jeg skulle ha stupt ned i dem, hvis jeg var mindre, og også to personer. Ideene dine er også vakre. Jeg skulle også gjerne ha stupt ned i dem, hvis de var brønner, de også. Wow. Og slutt. Herman, når var det du ble så følsom? Ja, skulle nesten tro at du hjalp Herman. Du hjalp Bergmann. Unger, dette er for vanskelig. Herman var selvsikker, Bergmann var følsom. Nå er begge to begge. Til og med vekta er helt satt ut. Jeg prøvde å unngå dette, men vi må visst ty til en av de eldste måtene å ta avgjørelser på. En duell. På en line med plastsverd. Og den første som faller ned har tapt. Det blir ikke noe sikkerhetsnett. Ok, det blir et lite sikkerhetsnett. Guri tilhører meg. Jeg håper jeg kan bruke dette som inspirasjon til neste gratulasjonskort. Hei! Du er overraskende god til å fekte. Wow, dette er faktisk ikke så annerledes enn å skrive gratulasjonskort. Du må bare legge følelsen i det. Og det er du ganske flink til. Takk. Hvorfor driver de og snakker så mye? Hyja! Wow! Herman! Herman? Bergmann? Bra fektet, Bergmann. Bra fektet, Herman. Ok, folkens. Da har jeg bestemt meg. Jeg sto og så på at dere falt, og så følte jeg ingenting. Hæ? Jeg har ikke lyst til å gifte meg med noen av dere, så da fikk jeg inspirasjon til ny oppfinnelse, nemlig tredje alternativ. Vi må alltid velge enten eller, Herman eller Bergmann. Men som regel finnes det et tredje alternativ, som ikke er så lett å få øye på. Og det tredje alternativet mitt er meg! Men hvem skal være leirefaren vår da? Jeg er av mor nok til å være far deres også. Det var jo synd etter at du skrev det ene flotte brevet om billens migrering. Ja, det hadde ikke blitt noe bra hvis ikke du hadde hjulpet. Du fikk fram alt det viktigste. Har dere samarbeidet om kjærlighetsbrevene til Guri? Ikke fra begynnelsen, men en dag møtes vi på OMS, og så skjønte vi at vi hadde masse til felles. Begge skrev brev til Guri, begge var glad i ekteskapskonkurranser. Begge hater å krangle på supermarkeder. Herman er bestevenn min. Jeg har aldri møtt noen andre som Bergmann. Bergmann, vil du være første, andre og tredje valget mitt? Jeg skulle akkurat til å sende ut et kort som det sto det på. Her, dere kan ta en piknik på veien. Tusen takk, det var kjempegøy! Kom igjen, unger! Vi går og planlegger bryllupet mitt med meg selv!